forstå er at Oseberggraven er helt annerledes enn alt annet vi har funnet. Dette er de eneste runene vi fant i hele skipet. Litilvis mader. Menneske vet lite. Så hva var det de visste som vi ikke vet? Sannsynligvis er det et skattekart. Vikingene de plyndret rundt hele Europa, sant? Og så trengte de et sted å gjemme alt sammen. Et sted som ingen andre kunne finne på å dra til. Jeg vil bare vite hemmeligheten din. Hvor skal vi i ferien? Kan vi dra til Syden, og så kan vi ha en ordentlig ferie? Kom igjen, det blir jo gøy! Det blir et eventyr! Finnmark! Ja, men herregud, og Finnmark, det er jo masse sol i Finnmark. Det er sol hele døgnet der oppe, midnattsol. Det koster deg den PC-en, pappa. Du, det gjør det. Pappa, det er ikke meningen at noen skal igjennom her, altså. Det går bra. Det var ikke noen grenser her for 1000 år siden, vet du. Ragnarok. Tror du på eventyr? Det går bra! Dette er ikke noe skattkammer. Nei, det er et gravkammer. Jeg skal ha med den der hjemme. Dette er din skyld! Jeg vil bare finne ut av det, ikke sant?